Jeg har tatt ribbein en god del ganger. Flere ganger de har vært fyllesyk de siste par år. I hvert fall. Jeg er redd for at jeg skal miste sykkeltid. Fordi, Jeg er redd for å skade meg, ikke for å slå meg. Ja. og potensielt gå glipp av en sesong. Det er big deal. 6 uker før jeg kunne sykle igjen. Det var en level 1 ryggbeskytter. Hei Vidar, velkommen til OTB-podden, alle som sitter og lytter til, alle som ser på enten på Spotify eller på YouTube. Velkommen. Ja, velkommen selv. Ja. Jeg tenker at i dag så skal vi snakke om beskyttelse. Ja. Og så skal vi skravle litt grann om at du har fått kjøpt deg en ganske rå sykkel. Og så er det Litt styreprat med testet ut litt utstyr. Ja, styremøte rett og slett. Styremøte på slutten. Absolutt. Det tar vi til slutt. Det tar vi til slutt, ja. Men før vi begynner da, jeg tenkte at vi starter med en liten shoutout til våre samarbeidspartnere, for vi har jo fått litt ja, det er ikke direkte kontant i banken akkurat, men vi får jo litt støtte her og der og sånn, og folk som hjelper oss med litt diverse, så... Og det har vi ikke pleid å ha, egentlig. Nei, vi har ikke pleid å ha det, men det har egentlig vært en ren utgift, alt det vi holdt på. Ja, ikke sant? Redd minusprosjekt. Ja, drevet i 6 år som minusprosjekt, så det er jo litt hyggelig å få litt hjelp. Det går jo litt penger på dette her. Så for det første så har vi fått til et samarbeid med NOTS. Så jeg sitter her med NOTS-plagg. Det er veldig, veldig hyggelig. Norsk organisasjon for terrengsykling. Ja, og de gjør jo en veldig viktig jobb. Så Absolutt. der er jeg jo veldig glad for å være involvert. Ja. De holder oss jo på stien, basically, på lovlig vis. Rett og slett, de har jo faktisk mulighet til å støtte prosjektet hvis man søker litt grann. De har jo hjulpet eller har et samarbeid med Markus Finhold, som vi hadde på podden sist, som lager film, og så har de litt events, blant annet Tractor Build and Ride, som vi var på. Kjempebra. Så først og fremst føler jeg det viktigste jobben de gjør, er jo at de tar tak i sånne rare lovforslag som har tenkt å forby stisykling. Absolutt. I diverse former. Ja. Kommer nye og kreative forsøk, stadig vekk. Ikke sant? Og så kan jeg si at jeg skal til Bodø Stisykkelfestival, som også arrangeres av lokallag der oppe, NOTS lokallag der oppe, så jeg gleder meg kjempemasse til. Fra den 19. fredag den 19. til den 21. og så er det fredag til søndag. Så det er om et par uker fra nå. Så innen du hører dette her, så kan jeg ha vært der allerede. Men får vi dekke den delen av landet litt? Da? Helt riktig. Der skal vi ha en podcast med noen folk der oppe. Og så har de også gitt meg en plass å sove. Det er ikke billig med hotell der oppe heller. Så det er jo kjempehyggelig. Så jeg gleder meg masse. Jeg har vært der en gang og syklet før. Så det er merkelig, for vi har familiehytter der oppe. Så jeg har vært der liksom opp til 2 ganger hvert år i sikkert 25 år. Men sykler der bare et par ganger, og en gang på terreng. Ja. Eller ute i terrenget, og det var når det var Bodø Enduro, og jeg mener at det var 2018. Kan sikkert stemme. Veldig, veldig spesielt sted. Veldig kult når du på sommeren begynner å sykle en etappe klokken 9 på kvelden. Og så er det fortsatt dagslys. Og så har vi fått til, og det skal vi snakke litt om etterpå, vi har fått til et samarbeid med Rockintor, som lager beskyttelsesvest, blant annet. Og så er det Top Shoots Mountain Bike Consulting, han Rufus, som hjelper oss litt med gode råd, ikke minst, og litt service og sånne ting. Og så apropos service, så må vi gi en shoutout til Zen Sykkel på Storo. De også har jo vært super hjelpsomme med greie med oss. Ja. Veldig greie med oss, ja. Og alle som er jo innom der. Men de er litt sånn, ja, hvis man kommer innom og har litt krise, selv om det er stappfull med i ordrebokene, så er de litt ekstra snille, føler jeg. Så, og de har fått nye lokale, eller de har ikke nytt bygg, men de har flyttet lokale i samme bygget. Så de har fått mye større lokale, så nå har de mye mer plass. Det var litt trangt der. Flyttet seg bare noen meter, egentlig. Ja, på andre siden av veggen. Det var bare en shuffle. Bytte plass med møbelsnekken, rett og slett.
Ja, ja. Men først, før vi går videre, for vi skal snakke om rustninger, rett og slett, og vi skal gå gjennom litt forskjellig, vi skal se på pris og vekt og praktisk løsning og alt mulig rart. Så jeg føler at vi må faktisk innom den nye sykkelen din, Vidar. Jeg skal ta den først, ja. Ja, vi tar den først, ja. Yes. Ja, jo. Nei, jeg har jo fått tak i en sånn Atherton S. En øl. 200. Oi, en øl må vi ha, ja. Jeg glemte det nesten. Ja, jeg har en kjedepisk her, jeg kan åpne. Ja, jeg skal opp i... Sånn, ja. Her. Ikke ha kjedepisk. Oi, ja. Nei. Oi. Sånn, ja. Der, ja. Yes. Det er det som er kjekt å spille en podcast i garasjen. Ja. Jo. Også, de har jo sykler som alt sammen håndlages jo borte i Wales der. Så det har alltid virket litt sånn eksklusivt. De har jo da en sånn karbonvariant hvor de 3D-printer sånn muffer og kobler sammen karbonrør med, og så har de en metall- eller aluminiumsvariant da, hvor de bruker sånn her, altså freser ut, hva det heter henne? Ja. De freser det ut da, basically, fra store klumper med aluminium. Og så da setter de sammen sånn muffer og sånn, og så tar de jo gjør det samme med hele baktriangelet er jo et stykke eller noe, så, ja. Og det gjør at jeg har skjønt at standardstørrelse så har de sikkert 3 ganger flere enn de aller fleste. Ja, de har 10 standardstørrelser, og så kan du bestille størrelse mellom hvis du ønsker. Ja, for du kan få spesialtilpasset også. Ja, du kan jo faktisk komme med dine ønsker. Hvis du har selvtillit nok til å tro at du greier å lage kulere geometri enn de gjør, så kan du få muligheten til. Men det koster. Ja, men altså, særlig de alusyklene er ikke dyrere enn andre bra merker. Ja. Faktisk. For jeg følte at når vi var i Drammen Bike Park, første gang vi var der med den sykkelen, det var liksom det ultimate alpha move. Altså jeg ble fullstendig sidestilt i heiskøen. Ja, du som hadde en ny bukse og ja, nye sko. Jeg hadde en ny coil på sykkelen og masse annen stæsj. Og jeg ble bare parkert, rett og slett. Du ble sånn rockestjerne nærmest. Ja, men folk synes det er spennende å se den sykkelen. Den er jo metallfarge, så å si. Råfarge, så den ser jo litt kul ut. Den ser veldig kul ut. Det var jo en av grunnene til at jeg men navnet også er jo navnet er bra. Det er kult med en sånn spesiallaget sykkel på en måte. Men som sagt, prismessig, i hvert fall nå som krona har blitt litt bedre igjen, så den er jo billigere enn å kjøpe den nye, altså her har vi kjøpt jo en med sånn toppmodellutstyr da, og det er jo billigere enn å kjøpe den nyeste Specialized Demoen med samme utstyr, eller Santa Cruz V10 for det selv. Men det er klart, hvis du kjøper den karbonversjonen av Atherton sin, så kryper den jo enda litt opp da. Ja, den har jo 6-bar link. Ja, den har 6-bar link, sånn bakhjulsoppheng, mens her er 4-bar. Og den jeg har er altså da DV-link, en standard på en måte DV-link, da, DV-link med 4 linker, men 4 bars. Altså, det er skjønt at det er om det er 4-bar eller 6-bar, er jo antallet linker og sånn, er litt sånn rart å telle, men er det de sier og kaller det. Og forskjellen er jo egentlig, den jeg har er jo egentlig veldig sånn tråkkeeffektiv da. Det er rart for en downhill-sykkel, men den blir jo også veldig spenstig. Altså, den jeg har er utrolig poppy når jeg kjører over røtter og vil liksom hoppe fra en av de, så er det bare sånn liksom, nesten bare trenger å tenke det. Jeg bare liksom gir minste hint til sykkelen, så bare popper den opp og går høyt liksom. Så første som skjer er liksom bommer litt på hvor jeg skal lande, for den popper så mye mer enn jeg tror. Oi, såpass. Mens den 6-bar-varianten da, som er mer racing-tunet, den er mer fokusert på å svelge humpene og fortsette videre, på en måte. Holder seg nok litt mer på bakken, som ofte de mest race-fokusert er. Mens min er jo mer morofokusert. Dog, jeg tror, gitt norske downhill-konkurranser som de er nå, kan fort være raskere å ha en sånn her. Den sykkelen jeg har, den vil jo pumpe
være raskere å pumpe fart med. Det kommer jo fortere opp i fart med min sykkel da, enn med den der racesykkelen, for den racesykkelen de racene den er tunet mot, det er jo nede i Europa på grove blown-out-ting som en løype som bare blir mer og mer hullete og jævlig jo lenger de holder på. Jo nærmere de kommer finalen, for da har jo alle kjørt ned. Så da trenger du jo en sykkel som prøver å slette alle humpene. Men har du fått med deg at utforsykler har blitt sånn det begynner å skille seg litt nå, så nå har du sånn en kategori som sånn ren racingsykler som har blitt så sykt kompliserte. Ja, og sånn den nye Specialized nevnte her nå, har jo ekstremt vanskelig å forskjønne drivverkopplegg. Og det er dobbelt kjede i den. Det er dobbelt kjede, men det ene er jo inne i krankhuset på et eller annet sted, så er det jo masse tannhjul der. Det er helt crazy. Det ser ut som en gearbox, men er ikke gearbox. Så har vi en da annen skal vi si, sånn segment, kanskje litt sånn som du har, og andre, altså, som forenklet på en måte enklere enn ofte før til og med. Altså jeg så den Norco Norco, det er et eller annet DH som Brage sykler på. Den er mye mer sånn, altså det går i sånn freeride-retning på en måte. Den er nok også sånn som min er liksom ment for å være ren moro, og den skal være liksom den er kanskje ikke like justerbar som disse racesyklene, men det er mindre ting som skal gå i stykker, og den er en vedlikeholdsfri. Det er en av de tingene de reklamerer med, at den er veldig vedlikeholdsfri. Du bare kaster den bak i vanen. Jeg har ingen van, men setter den på taket. Og så bare parkerer den hjemme, og så drar du ut igjen neste gang du skal på bikeparken. Det høres ut som min Gambler. Men Gambleren, den er jo egentlig en racesykkel. Den er jo ganske justerbar. Jeg synes den har blitt mer freeride med alle de nye kompliserte sykler som har kommet ut. Så har den nærmer seg. Nå er den plutselig enkel igjen. Men den er jo ganske justerbar. Men allikevel, den Gambleren også synes jeg er relativt poppy til å være en downhill-sykkel. Det er jo en morsom sykkel. Altså, som jeg har satt den opp med Du har jo ikke gir. Jeg har single speed og O-chain. Som Tor Christian kommenterte, at jeg har ikke bestemt meg om jeg er freerider eller racer. Ikke sant? Det har aldri tenkt på. Jeg har faktisk også tenkt å sette O-chain på min Atherton-sykkel, fordi jeg tenker at at den er sånn poppy. Hvis jeg vil ha den til det er jo altså det at den har mye antiskott, eller tråkkeeffektivitet, som man kan si. Det er jo noe av det som kanskje gjør at den henger igjen litt på røtter og sånn også. Så hvis jeg åpner O-chainen er jo justerbar, så hvis jeg åpner den, så vil jeg nok kunne pløye mer igjennom, kanskje. Men jeg liker det veldig dårlig at hver gang jeg føler at jeg kanskje begynner å minske, eller altså, komme litt nærmere den farten du har, så har du liksom kjøpt deg en sånn sykt bra upgrade. For jeg merker liksom bare sånn fucking hell, altså. Så bare jeg må si, med den Atherton-sykkelen så økte jo farten litt på med en gang, for den er så glad i det. Man blir så liksom noen ganger så med endurosykkel som jeg stort sett har kjørt i bikepark, så er det sånn, nå begynner jeg å føle at jeg er på vei til å slå i her hele sykkelen. Mens med den Atherton-sykkelen så er det jo ikke den følelsen. Det er bare sånn her, la oss prøve litt til. Så inntil det plutselig smeller gjennom dekket. Det er så absolutt den ypper til fight. Nice. Så det er gøy. Jeg satt på en 500 coil på min, hadde 450, og den ga meg perfekt sag i forhold til bakdemperen og alt sånt. Men bare båndet den alt for mye. Og ikke sånn, det er litt kult å bånde. Bare sånn, der båndet er så hardt, og det tror jeg knakk ramma, liksom. Og den er 500 coil helt prima. Så er det nok det du skal ha? Nok et tegn på, eller bevis, mener jeg, at man må ikke slavisk følge disse oppsettene fra produsenten når det gjelder sag og lufttrykk. Og samme med den nye 38-gaffelen jeg har også. Hadde egentlig satt opp riktig sag, men føltes ikke riktig, og sånn, og så fikk jeg litt hjelp på Gabby, og måtte faktisk gå litt ned på lufttrykk i forhold til det jeg mener jeg skal ha for min vekt og seg og sånt. Så det er bare å liksom så kan gå begge retninger egentlig. Jobbe med. Men vi skal ikke sitte og snakke om demperoppsett hele dag. Men skal du si litt om at du kjøpte deg enda mer Rise på styret? Så jeg hadde jo egentlig ikke kjøpt den ennå, for jeg spurte Rufus på Top Tubes da, om han hadde
Jeg liker jo veldig godt disse her DMR ODub-styrene. Ja, ja. Og det har et par av de i 35 mm Rise, som jeg synes har vært veldig bra. Også den der Atherton-sykkelen, den har litt lengre chainstay, litt lengre bak da, enn de andre syklene mine. Og da blir det noe litt tyngre å løfte foran, litt tyngre å dra bunny opp, litt tyngre å gå på manual. Så jeg ville heve styret litt. Men så kom han med, altså, sa han at han hadde jo også et sånn 65 mm styre. Men bare låne en uke og teste. Ja, men det er ingen som kjøper noen ting. Alle tester vi det. Ja, men akkurat denne gangen så var det bare testing. Jeg har jo ikke kjøpt den ennå. Så du har fått den fra Rufus Top Tubes, da? Jeg har ikke fått den, men jeg har fått låne den. Du har fått den for å teste? Fått den for å teste, ja. Helt riktig. Så, kult. Ja, Dritbra. men det jo da prøvde jeg først å sette den på med den stacken som var, altså disse der spaceren som under stemmen, som bare for å se hva legger til 65 mil stack, eller 65 mil rise. Ja. Der det jo litt å ta tak i. For det første så ble det så enkelt å gå på bakhjulet at det var bare nesten å lene seg bakover. og så tenkte jeg jo, for så vidt nå satte jeg på Ryzen i den retningen gafferen her, for det mange som snakker på pinkback, de synes jo ofte at det den veien det skal. Men så tenkte jeg prøver å sette Ryzen da litt mer sånn at den går litt mer loddrett opp da, i stedet for langs med gaffelvinkelen. Da blir jo reachen litt lenger igjen. Og da ble den jo litt mer akkurat passe da, så det ikke i hvert fall går rett på ræva. Men det ble egentlig ganske passe også. Men når jeg kjørte hardt, jeg merket at jeg trodde kanskje at jeg skulle få veldig vanskelig å få kontakt med forhjulet siden det så langt unna. Men det ble jo heller motsatt, for jeg har ikke helt endret kroppsholdningen på en måte, så jeg får jo bare det styret rett i fanget veldig hardt, liksom. Så jeg har veldig mye trykk på forhjulet. Jeg hadde veldig godt grep på forhjulet. Jeg kjente at jeg traff jo felgen en par ganger gjennom dekket også, selv om jeg hadde greit med lufttrykk. Ja. Og når jeg hoppet på forskjellige ting, så moste jeg gaffelen på en måte inn i det, for jeg sto litt for nærmere ja, enn jeg burde. Men det var egentlig ganske morsomt. Igjen da, jeg hoppet jo mye høyere og lengre. Jeg fikk et par veldig sketchy øyeblikk, for jeg skulle hoppe over. Jeg pleier ofte å prøve å hoppe over sånne ujevnheter, bønne opp over noen steiner og røtter og liksom. Men jeg landet jo ikke der hvor jeg trodde jeg skulle lande. Jeg landet jo litt andre steder, og noen ganger så fikk det meg litt i trøbbel, men heldigvis ikke noe tryn. så det første jeg tenker at det litt uvant. Men det var jo veldig gøy også. Så det ga mersmak. Og så tenker jeg at jeg skal ha den litt nærmere de andre syklene mine, for jeg tror det kommer til å bli vanskelig å vende seg på en ting, og så jeg vil ikke sykle en halvtime på neste sykkel før jeg vant til igjen. Ja. Så det jeg har gjort nå tatt vekk spacerne under stemmen, og så satt den ned, da kommer den 20 mm lenger ned. Så totalt løft blir jo bare egentlig 45 mm. Ja. Men du får kred for å sykle med 65. Den ser fortsatt ut som en ser fortsatt ut som en mopedstyre. Og da får jeg freeride kred. Ja, ikke sant? Som en ganske viktig kred, egentlig. Så kan jeg stille i baggy klær. Hvis jeg vil. Med Norges dyreste freeride-sykkel. Så det. Alright, ja. Vi regner med at du slipper fram alle heiskø fra nå av og blir VIP-pass på alle festivaler. Jeg har for så vidt ikke testet den etter at jeg senket den igjen, for det har bare regnet. Ja. Det har ikke vært tid til å dra ut i regn. Godværssyklist? Nei, jeg har ikke det. Jeg har vært ute og syklet, men jeg har ikke giddet å dra et sted og kjøre. Ja, sånn. Alright. Ja, men bra. Det kult. Skal vi gå videre til dagens hovedtema. Beskyttelse. Ja, ikke sant? Vi jo blitt menn av voksen alder, og selv unge har jo behov for å beskytte seg. Det fine jo jeg tenker at det jo lov å tryne en gang iblant, men det fint å kunne reise seg og bare fortsette turen. For jeg har fundert litt over det her, og altså selvfølgelig, det jo ligger jo en viss grad frykt for å tryne. Ingen har lyst til å tryne, men i mange situasjoner så jeg egentlig ikke så redd for å tryne og slå meg litt.
Men det jeg er redd for, er, sånn at jeg er redd for at jeg skal miste sykkeltid. Fordi, Jeg er redd for å skade meg, ikke for å slå meg. ja, for jeg er ikke et par og 20 lenger. Så for meg nå, å potensielt gå glipp av en sesong, det er big deal. Ja, det er jo en stor del av resten av livet. Ja. Det er så prosentvis så blir det større og større. Ja, det gjør det. Faktisk. Ikke kødd engang. Could be the last year I ever ride a bike park. Kanskje kanskje attitude-sykkelen, kanskje det er den siste utførsykkelen du kjøper noensinne. Ja, hvem vet. Men i så fall skal jeg ha den veldig mange år, for jeg skal rippe mange år til. Jeg tror det er en sykkel du kan ha i mange år. Ja, det tror jeg. Det er absolutt. All right. Nei, så var det sånn at hvis vi altså, for det første, du tryna. Nei, ikke du. Det var en kompis av oss som tryna. En kompis av oss tryna og slå nyre, og det var ganske stygt da. Ja. Og så ut fra det, og du har jo tatt ribbein Jeg har tatt ribbein en god del ganger. Flere ganger de har vært fyllesyk de siste par år. Og jeg har tatt i ved også å treffe med en stein mellom frontplata og bakplata. Ja. Så jeg begynte å lete på nettet etter noe som hadde beskyttelse på siden. Ja, for det var mest det på siden vi begynte å snakke om. Ja, fordi det er jo to ting der da, sånn som sist gang jeg bristet ribbeinet, så var det mellom frontplata og bakplata, men da var det også dritvarm, så jeg bare tok ikke på meg noe mer heller. Jeg bare slengte på meg akkurat den der front- og bakplate-ting. Den fra Leat, det synes jeg egentlig er ganske ålreit. Sånn, det er ikke så vondt å ha på seg, liksom. Sånn, så jeg kan ta den på, men jeg fikk jo selvfølgelig traff jo der han kompisen vår traff sikkert, også, bare at det ikke så hardt at jeg måtte operere nyra. Men jeg brista ribbein ganske hardt. Det var litt sånn drøy brist. Det var sånn 6 uker før jeg kunne sykle igjen. Og du var ute lenge. Ja, vanligvis er det 3 uker. Liksom. Altså, og da allerede så tror jeg så den her som jeg skal snakke litt om også, da. Men på Pinkbike, for det kom en sånn release-greie av noe der. Men nå som han kompisen vår virkelig skadet seg da, så kikket litt ekstra, og jeg hadde den her i bakhodet, men jeg kikket egentlig rundt etter alt mulig rart, og så fant jeg den Rockintor, og den hadde jo også den, og grunnen til at jeg la merke til den forrige gang var ikke den sidebeskyttelsen, det var at den var så luftig, for jeg også tar jo på meg mindre og mindre beskyttelse jo varmere det blir, og det tror jeg de fleste gjør, for særlig sånn D3O-greier og sånn, det er liksom det må være en viss mengde materiale der, ellers så klarer de ikke å ta imot dempingen, liksom. Og da legger seg sånn her klut på kroppen. Men i hvert fall uansett da, så jeg tenkte jeg egentlig skulle kjøpe den, og så jeg var en link til ambassadørsøknader der, så jeg tenkte, vi er jo en podcast, vi har jo noen lyttere, så jeg spør. Jeg er alt for beskjeden til sånt. Jeg tenker jeg liker jeg skal ikke plage, jeg betaler heller full pris. Tenk hvor mange influencer som egentlig ikke gjør noen ting, alltid å poste cringe-ting, og det er jo ikke det mot å poste cringe-ting, det er bare kult. For meg så er det sånn, jeg vet ikke om du Harald Eie og Bård Tufte Johansson hadde en sketsj der de gikk inn i butikken og skulle utnytte sin kjendisstatus og be om gratis klær. Så de gikk bare på Oslo City. Det var og begge var bare sånn, det var så sykt flaut, og det var like ille for meg å sitte og se på det. Så jeg føler liksom å liksom, at du er der. Be om sånt, da føler jeg der. Jeg tenker sånn, det her er mega cringe. Ja. Men du fikk uansett satt på e-post med folk i utlandet, så da... e-post var jo mye greiere. Og de var jo veldig positive. De bare sa at ja, men det er jo akkurat sånn vi hadde lyst til. Sa de. Okay. Vi har god erfaring med lokale som har lokale følgere. Så det var bra. Så da fikk vi tilsendt de. Og så var det jo dritbra. Og det skal vi snakke litt mer om, men vi skal ikke bare snakke om de, vi skal snakke om alle andre. Jeg tenker kanskje først så kan vi gå gjennom de forskjellige nivå beskyttelse. For det er ikke sånn jeg har kjøpt meg en vest, og da har den samme beskyttelsesnivå som det andre merket. Altså, det er ganske stor forskjell. Ja, det er det. Og dette her er det jo godkjenningen for, C-godkjenning. Forresten så en amerikaner poste på
Facebook et eller annet om at hvordan kan denne være lagd i Europa når det står CE på den? Chinese export, trodde han det betydde. Det er altså det er den europeiske EU-godkjenningen. Chinese export? Level 1 og 2? Jeg er ikke sikker på om man prøver å bare rage-bate, eller hva det er. Det er klassisk amerikanerkunnskap. Det er i hvert fall en europeisk sånn, sikkerhetsstandard godkjenning. Ja, det er CE-godkjenning på alt mye rart. Men det er også det for sikkerhetsutstyr, og det er sånn EN 1621, tror jeg det er. Motorsykkelbeskyttelse og alt sånt her. Går igjen med akkurat og der er det jo sånn hovedsakelig 2 nivåer som er aktuelle for oss da. Det er level 1 og level 2. Level 1 er jo typisk sånn her for en stitur hvor det ikke går så hardt for seg, men du vil ha en myk landing når du klatrer opp et eller annet og hvelver, liksom. Ja. Så du finner en del sånne du finner en del sånn knebeskyttelse som bare å trekke over som en sokk omtrent. Jeg har en sånn faktisk, det er utrolig behagelig. Den er nok level 1 da uten at nå har jeg begynt å sjekke litt, men jeg har ikke gått å sjekke overalt for jeg kunne ikke noe om det level 1 og 2 før, ganske nylig. Så, men i hvert fall de er jo godkjent for det da, og forskjellen mellom level 1 og level 2 er ganske mye da. Så level 2 er liksom det downhill-varianten. Og det mange av de har jo motorsykkeltegn på de også, så det er ja, og det er jo de er også den samme godkjenningsgreien level 1 og level 2, men hvis det er sånn her godkjenningsmerke på det, ofte er det bilde av eller tegning da, på en måte, av en motorsykkel eller en sykkel også. Level 2 altså hvordan de tester det her, de har en sånn her tung metallfalløks, kalles det. Som en øksaktig ting, som bare metallting som bare faller fra en viss høyde, og så treffer ned, og så gjør de det her et visst antall ganger, og så er det snittet av hvor mye krefter som er igjen på andre siden, som bestemmer om det får være level 1 eller level 2 da. Så det er forskjell på om det er, hvis jeg sa ryggbeskyttelse først da, for ryggbeskyttelse og de er kne- og albuebeskyttere og sånn, de har to forskjellige krav til seg. Som en ryggplate, hvis den er på level 1, så etter de der ganske kraftige dunkene med en stor cylinderformet stålkloss. Blitt angrepet av en viking, eller? Ja, så skal det være maks 18 kilonewton restkraft, altså det er en måler under padden, og den måler hvor mange kilonewton kraft det er igjen. Det er ganske mye kraftig slag inn, og så skal det være igjen da, hvor mye din kropp blir belastet. Mens level 2, altså den har bare 9 kilometer, så det er jo halvparten av det der, og det er jo en ekstremt mye demping egentlig. Ja, det er jo forskjell mellom om du tar noe ribbein eller ikke. Eller? Det er jo absolutt forskjell mellom å ta ribbein eller ikke, faktisk. Der har jeg faktisk en historie, for jeg har jo tatt et ribbein og landet på ryggen på en level 1 backpad. Så, ja. Men du kan fortsatt ta ribbein på 2, men det er jo du har mindre sjanse. Skal det i hvert fall dobbelt så mye til da. Ja, ikke sant? Ja, og det er ganske mye, ja. Mens på altså knær, albuer, sikkert av skuldre, tenker jeg, så er det en annen standard, men der er det sånn, level 1 så kan det være en 35 kilonewton, og level 2 20 kilonewton. Så en level 2 knebeskytter har jo da omtrent like bra som en level 1 ryggbeskytter, kan man si. Ja. Så det er jo nesten halvparten der også, så mye kraft igjen. Så det er level 2, det betyr noe, altså. Men det som er grunnen til at hvorfor velger folk level 1-ting da? En er jo at vi ikke vet. Men det andre er jo, stort sett så er jo de tingene du skal ha med stiter som orker å ta på deg, de skal være ganske lette, og det skal være litt luftig, og det kan ikke være så mye materiale, det kan ikke bygge så mye sånn. Nei, for vi skal snakke om det, men vi har jo prøvd det meste, og det skal ikke mye til, særlig hvis det er noe særlig over 20 grader, før det er så
så ubehagelig at Ja, ikke sant? virkelig begynner å... Den første beskyttelsesvesten vi begge to kjøpte, var jo en sånn her Puch kjempe... Vi skal snakke om den etterpå, men en Puch sånn kjempestor downhill-greie. Riktig. Og den er jo ganske bra beskyttet, tror jeg. Jeg føler meg relativt trygg i, men den er for varm. Det er for varm. Den er for varm å kjøre heis med, nesten. Ja, for det verste da, jeg har brukt den på enduro-ritt og sånt. Ja, jeg også. Altså, Stigtunnerne. det har vært verdt det, bare fordi da kan jeg tenke at hvis jeg tryner nå, så reiser jeg meg, så fullfører jeg. Jeg har aldri trynet ordentlig med den, så alle de ganger jeg har brukt den, kunne jeg bare latt være å bruke den. Og latt den være hjemme. Altså, de aller fleste stiturene mine hadde ikke trengt hjelm. Jeg har nesten ikke slått hodet. Men de gangene jeg har slått hodet, så har det vært greit å ha hjelm. Men ja, jeg har faktisk trynet med en Puch-jakka. Det har gått greit, det. Faktisk. Ja, da ser jeg. Men ja, nei, jeg har faktisk ikke bristet noe ribbein med den på. Nei. Så det er noe å si. Ja, ja. Og en vittig ting, for jeg har jo falt fra litt ordentlig, ikke ordentlig høyde, ikke så høyt som 10, ikke sånn 10 meters, men sånn at jeg hvelva haisada over kant i Hafjell, som jeg falt. Så effektivt så var det i hvert fall 1,5-2 meter, kanskje. Jeg falt litt bortover og nedover, så er det litt vanskelig å si, men jeg landet jo et par meter unna sykkelen. Og så hadde jeg på meg en sånn ryggsekk med... Det her var et oppkjøring til noe enduro eller sånn. Så jeg hadde med en ryggsekk hvor det var noe i vanngreie i, og det var en beskytter inni ryggsekken også. En motorsykkelbeskytter inni ryggsekken. Helt behagelig, ganske ålreit landing. Så det betyr noe, da. Det er en stor forskjell, for hadde jeg hatt en stibeskyttingen min, så hadde det vært litt game over. Ja, for jeg tryner med den lett vesten og denne overdelen, som vi skal se på, i Liat, Liat, ja. Liat. På Madeira og tok full salto over styret og så lande for det var ned en sånn minidropp gikk over styret over den full salto, lande på ryggen fra ganske bra høyde og lande veldig sånn jevnt på rygg og albuen og sånn og ryggen var bare sånn jeg fikk faktisk kjent litt at det var deilig å lande og den har level 2. Det tipper jeg. Ja, mens albuen har level 1, og det tok imot det verste slag, men jeg fikk blåmerke og skrubbsår og greier under. Ja, jeg har også falt med den albuebeskytteren, og jeg har fått masse skrubbsår. Men jeg antar at den hovedsakelig bare skal stoppe kutt og store blødninger. Ja, altså, jeg tror mange av disse level 1-tingene, spesielt sånn albuebeskytter og sånn, altså, det er som du sier, det er sånn, du kommer til å kjenne det, du kommer til å få vondt, men det er liksom bare for å slippe dype kutt og verste skrubbsår og sånne ting. Ja, men uansett, det betyr mye. Altså, fordi jeg skal snakke om en Raceface Flank Core, et eller annet vest etterpå også, men den hadde jo et sånn tryn oppe i Grefsenkollen her, hvor den på den der lille plankehoppet for noen få år siden. Og da var det egentlig bare en litt dårlig landing hvor jeg landet litt sidelengs og skrensa jeg, og så high-side, altså at sykkelen skrensa, så tok den tak, liksom ble jeg kastet over sykkelen. Og så landet jeg rett på ryggen og sklei bortover. Men jeg bristet et ribbein, altså. Jeg følte trynet gikk bra, fordi jeg tenkte, shit, jeg var glad jeg hadde vesten på. Og det følte sånn, altså jeg reiste meg opp igjen og kjørte jeg kjørte dritfort for å kjøre ned, for jeg tenkte jeg kjørte på den adrenalinen jeg hadde også, men egentlig kunne jeg bare fortsatt, men det var en level 1 ryggbeskytter. Ja. Og jeg kjente etter en halvtime, her var det brista ribbein, men det var liksom adrenalinen hadde gitt seg. Sånn. Ja. Og det var så dumt, for jeg følte jeg hadde klart meg bra. Og jeg var liksom en av de der trynene hvor du tenker, shit, jeg er god på trynet, liksom. Ja. Altså, det her går jo bra. Jeg kan ta en sånn, liksom. I'm wearing a helmet. Og så men sånn, det kunne jo gitt meg en boost, hvis ikke i hvert fall ribbeinsbristen, og det setter deg så jævlig ut, for
Når du ligger der om natta og ikke får sove fordi ribbeinet henger, så begynner du å tenke, og så blir det ganske mye feigere. Det tar lang tid å komme seg igjen fra den der. Ja, det er kjipt. Ja. Det er kjipt. Ja, skal vi gå gjennom disse forskjellige tingene? Det her er litt sånn som julaften, der jeg plukker ut fra juletreet, for jeg har en sånn kasse her med forskjellig. Og det slår meg at jeg har nok brukt noen tusenlapper på beskyttelse. Så jeg tror jeg skal bare ta tilfeldig rekkefølge. Ja. Og så, for første jeg har her, skal vi se, det er Fox Base Frame Sleeveless. Den her tror jeg kjøpte når jeg var i Nesbyen, faktisk. Den var litt på salg, og veldig mange de solgte alle Fox-tingene. Alle kjøpte, og jeg følte jeg måtte kjøpe, og jeg ikke trengte det. Du må jo følge trenden. Må følge trenden. Du må gjøre som de andre. Jeg kan ikke gå i butikken og alle andre kjøper noe jeg ikke kjøper. Nei, det kan jo bli utstøtt. Ja, nettopp. Men det var veldig varmt, da. Og det som var veldig fristende med den her, at det er en slags det er en trøye. Det er en slags wife-beat. Wife-beater, yes. Det er en wife-beater. Vi må huske på at noen ikke ser på video også, men vi skal prøve å forklare. Men for de som er på Spotify eller YouTube, så kan dere faktisk se greia. Ja, det skal vi. Og så jeg tror vi skal filme disse her litt hver for seg etterpå og klippe inn. Så klipp inn, sånn. Den her har level 1, altså nivå 1 beskyttelsesnivå i ryggen. Det er litt alright at den er litt breiere. Mange av de er litt sånn smal. Så jeg liker at den her passer litt sånn bredde. Det som jeg falt for da jeg kjøpte den, for det var som sagt veldig varmt når vi var der i Nesbyen, husker jeg, at den har litt beskyttelse altså, i brystet, og på siden så har jeg tenkt sånn, oi, da beskytter jeg hoftene mine, som jeg tror aldri er slått. Men i etterkant, altså det er som sagt nivå 1 bak, og foran så er det så dårlig at jeg tipper at med mindre noen kaster litt grus på deg, så får du egentlig, det er bare en sånn det er en roost guard, altså det roost guardene fra motocross-folka bruker, det er faktisk fordi sykkelen foran spinner masse grus oppå. Så jeg vil ha sagt at det her er egentlig mer sånn lett sti beskyttelse. Og den er egentlig bare designet for å gjøre deg varm og ikke beskytte den særlig. Men det er en trøye, da. Så jeg har faktisk vært på stitur med den her og hatt en trøye ut på der igjen. Og den har en lomme, eller? Ja, den her har lomme, så du kan faktisk ha både vannflaske og lommebok eller telefon eller et eller annet. En liten gel. Ikke sjokolade, for hvis du har den på, så er det varmt, og da smelter det. Renner ned i rumpa. Ja, og så er den ganske, det som er også fint, den er ganske lang, så den kan du stappe ned i bukse, så det er ikke sånn en ri opp. Det er noen av disse beskyttelsesting som har litt sånn tendens til å komme opp over magen, så har du litt ølmage eller et eller annet, eller love handles, så skjer det. Og en annen ting er at den er relativt, fordi den ikke har arme, så er den relativt lett å få av, fordi mange av disse her er jævlig vanskelig å få av når du kommer hjem og er sliten og svett, og det er faktisk noen ganger jeg måtte fått damer til å hjelpe meg å ta av, og i noen tilfeller jeg måtte faktisk dratt ut ryggplata for å så kunne ta den av. Det er ikke noe kult. Men og så kan du ta ut den her av vasken. Åpningen er litt sånn bitteliten, så du må brette litt om, men du får den ut av vasken. Og det her er D30 D3O, unnskyld, bak her, så den former seg litt. Og så skal vi veie de her også? Ja, er det noen vitser? Vi kan jo veie de etterpå, men altså, vi bare sier, er den lett eller ikke lett? Den er lett. Ja, for vi trenger ikke å ha på gram. Nei, jeg kan veie de etterpå. Vet du hva? Vi skriver i show notes. Jeg gir ikke å stå på veie. Jeg har sagt opp en sånn vekt, men jeg orker ikke å stå opp nå. Så det viktigste er at det er lett. Ja, altså pris på den her, det er ikke så billig. Det koster faktisk villedende pris, 2000 kroner. Sannsynligvis så får du litt billigere på TV. Fox-ting, så det koster ofte. Ja, du kan, hvis du har guns, så kan du bruke kun den her. Og tatoveringer og så det går an det. Ha på deg et par sleeves. Ja, for hvis du er tøff nok og du har sleeves og ordentlige guns, så kanskje det kompenserer for at det er bare nivå 1. Hvis du har nivå 1 armer og bryst og muskler. Level 2 skulder. All right.
Skal du, nå kan du åpne opp en Show pakke and tell, muligheter. Jo, for det her, Show and tell. dette her jo da altså ryggepryskytteren som brista ribbeinet tvers igjennom, som jeg fortalte i stad. Oi. Den er altså D3O, Ja, men da ser du at den mye smalere enn den der. Ja. For de som ikke ser, så her vi bare midt mellom kameraene, sånn at vi ikke fått sett det. Ja, kameraet der og. Ja. Yes, og det der, det. Ja, det kameraer overalt nå. Ja, så men hører også da til denne her Raceface Flank Core Vest, eller sånn heter det. Ja, det heter det, cirka. Ja, Og den har Flank skulderbeskyttelse. Core Body Armor. Body armor, ja, Body ikke sant? armor. Ja. Og den har skulderbeskyttelse. Ja. Og den ganske den veier relativt lite, puster relativt greit. Men sånn Men jeg husker du kjøpte den litt fordi den hadde skulderbeskyttelse. For du har jo en skade i skulderen som ja, du. så jeg liker å få litt demping på skuldrene. Og man faller jo alltid på skulderen når skrikeren forsvinner. Alltid. Og så har jeg sett på sånn skadestatistikken til World Enduro Series og sånn. Det var jo skulderskadene som var det som tok folk flest vekk fra skade over tid. Ja, ikke det verre enn hodeskade? Altså, Jo, det var jo mye mer av det. Hjernerystelse. Ja, ikke sant? Så det var jo mye mer av det. Så jeg tenker at altså jo også de som sier at det ikke det har så mye å si å legge beskyttelse på det. Jeg litt uenig, for jeg tror enhver sånn her demping av den krafta gir deg mye flere sjanser da, for at de leddene i kroppen de leddene i kroppen og muskulaturen og alt sånt, det tåler mye. Ja. Men hvis du tar vekk og halverer krafta inn på det, for eksempel, så det klart at da holder det lenger. Ja. Så det jo ikke det at det skal holde alt sammen, altså beskyttelsen skal holde alt sammen, og du 100% beskyttet, men det gir da kroppen din en sjanse til det. Den var jo da ålreit på den måten. Den også klistrer seg på kroppen, så det vanskelig å få av. For den har jeg også. Ja, nettopp. Ja. Og jeg startet med nederst, og så bretter jeg den opp, og så ruller jeg, så prøver jeg, og så står jeg og vrikker meg som en sånn ål. Ja, for jeg tror det den som jeg måtte få hjelp til å ta. Ja, det kan jo godt være det. Og jeg lærte meg, for jeg tror du kan ta ut ryggplata for å vaske den, og skulderplata, og så tror jeg åpningen oppe. Så jeg har lært meg hvordan jeg kunne ta ut ryggbeskyttelsen, og da kunne jeg få tatt av denne vesten. Ja. Men den kostet sånn cirka 1500 kroner. Den fin å ha på. Puster greit, ikke perfekt, for det jo sånn brystplate. En brystplate virker jo heller ikke som den har nok ingen godkjenning i seg. Det bare sånn for syns skyld, men det jo kanskje bedre enn ingenting, kanskje. Men hovedsakelig så sørger han for at ikke puster så mye foran den. Så han ikke helt perfekt på det heller. Men det en ting som fint med den, at jeg synes jeg får en fin kropp. Mange av de andre rustningene gir deg jo litt sånn bulky og rar. Men her synes det ser ut som litt sånn Superman-drakt. Ja. Så det kan være verdt det bare av den grunn. Ja. Jeg har fått kommentar fra damer når jeg har kommet ut med et eller annet under en trøye. Ja, sånn kan det godt se ut. Ja, ikke sant? Bare sette expectation. Nå må du bruke den. Hver dag. Men jeg synes også den relativt fort begynner å lukte vondt. Så må inn i vaskemaskinen rett som det Ja, for jeg merker at noen av disse kan du bruke 2-3 ganger eller et eller annet, litt avhengig. Men akkurat den der var sånn engangs... Undertrøya til Leat, den tåler veldig mye. Og det holder å bare skylle den i dusjen. Jeg finner ut, stort sett. Skal vi ta den? Ja, vi kan godt ta den, for den jo en av de bedre, men også en av de veldig dyre. Ja. Den består av 2 deler, og den vi har det mange forskjellige utgaver, men akkurat den her heter Leat Body Protector Real Flex. Real Flex, ja, det litt ikke bare flex, men Real Flex. Real Flex. Ja, Real Flex. Og den har veldig sånn hullete stoff som veldig hullete stoff. luftig. Den brukte jeg på Transmodeire. Vet ikke om du brukte den nå? Jo, jeg brukte den også litt. Og jeg bemerket at på slutten av dagen når alt var svett og jævlig, så var det én ting som
alltid var tørt om morgenen, da var den her. Ja, for den tørker Ja, innmari fort. den tørker innmari fort. Du kan ta ut skulderpads, og den har albupads også. Og det er en ting som jeg Og det er jo disse her Savner det. relativt verdiløse albuepadsene, men som tross alt sørger for at det ikke blir kutta opp. Ja, det tar det verste støyten, men du får fortsatt du Får fortsatt skrubbsår. får sånn skrubbsår, eller sånn, nesten som brannsår, for den flytter på seg litt. Ja. Så ja, Men du kan tenke deg hvordan det er hvis du drar albuene langs skarpe steiner. Da. Det blir jo noe verre. Det blir jo verre. ja. Men også holder det eventuelt kutt og sånn rein. Ja, ikke sant, ikke sant. Så det er sånn det er bedre enn ingenting. Ja. Men, Jeg tror det er vesentlig bedre enn ingenting også. Ja. Men det er så bare sånn litt sånn skuffet når man har på seg beskyttelse og likevel får sår og vondt igjen. ja. Og så har du da glidelås foran på den jakkedelen. Så den er jækla lett å få av og på. Det er liksom Men den no stress. vet hvordan den skal vise frem en ølmage, for den bare it rides up. Ja, den her kan du overhodet ikke ha på uten å ha noe ute på. Nei, det kan ikke bare ha på den. Nei. For jeg har sett meg selv i speilet med den sånn, og Ja. jeg syns ikke det tar seg ut. Nei. It's not sexy. Og så når det er liksom når jeg ser deg selv i speilet og syns selv at du ikke er noe da er det ille ut, altså. Nei, det må et eller annet over den. Det er Ja, og, helt klart. og et lite minus synes jeg er at i albudelen, altså innerste albudelen, så er det en åpning som er jo for så vidt fint for litt lufting, men det gjør at hvis du har den her på deg og har en t-skjorte på, så ser det utrolig teit ut. Ja, det er sånn. Ja, Så- du må ha i hvert fall en 3/4 lang arm. Minst, ja. Ja, for den her med t-skjorte, det er minuspoeng på det er veldig stis. minst. Det er ikke sikkert at det er verdt beskyttelsen, for det er ganske sånn minimal beskyttelse. Altså. Så, ja, ikke sant? Så som sagt, den er jo level 1 armer og Knapt nok det, tror jeg. skulder. Knapt. Og så er det level 2 på ryggen, som er Ja, den Roost Guard-beskyttelsen som man slenger oppå, for det er en two-piece kit der, da, skal vi si. Ja, ja. Two-piece suit. Så det er ryggbeskytteren Ryggbeskytter og hva kalte du det sånn? ja, foran brystplate. Ja, og det her dekker ganske bra. Ja, og det ser ut som det er noen slags sånn D3O-greie av noe slag. Ja, det her skal være level 2, Ja, som den, sagt. den er ålreit. Og det som jeg liker veldig godt med den her, at den dekker langt ned på ryggen, så nedover korsryggen. Og så kan du også feste det hvis du har bruker sånn nakkekrage, sånn lakkekrage, så har jeg feste til det, og så kan du justere stroppene en del i forhold til både her opp på skuldrene og på siden hvis du har sånn kropp som ser ut som du allerede har på rustning, for eksempel, så er det jo fint å kunne Jeg har tenkt på hvis jeg skal gjøre noe skikkelig farlig, som jeg kanskje ikke engang har lyst til, men likevel har lyst til å gjøre det, ja. så jeg skal ta på denne Rockintor-rustning og så ta den der over, sånn at jeg har 2 lag. For den der er ganske grei å slenge på oppå hva som helst. Ja. Ikke? Men jeg har ofte lurt på er ikke en redningsvest en god løsning? Jo, det har jeg altså tenkt på. Ikke bare redningsvest, men også bare en sånn seilvest. Det er ganske tjukt materiale. Utrolig dempet. Ja. Jo, og kanskje det i De der tillegg. gode gamledags Ja, redningsvester. de er oransje store. Ja. Filler'n, de er store. Med sånn nakkekrage og greier. Ja, det har jo nakkekrage. Ja. Ja, det er, altså, jeg tror også det. Hvis jeg skulle liksom bare nå skal jeg kjøre det der hoppet her som jeg egentlig ikke er kvalifisert for i det hele tatt. Ja. Så tar det på en redningsvest. Ja, og de klassiske oransje Helly Hansen-redningsvestene de matcher gaffelen din. Denne Ja, Fox, det er Fox-gafferen min også. Så det blir jo helt åpenbart riktig. Bro, hvis du rocker opp på den i Drammen, da Altså, blir jeg imponert. Altså. Når folk kommer, Det må du ta pizzestein med. ja, altså når folk kommer på Rampage med sånne greier der, så skjønner du at de mener alvor. Liksom. Da blir For det har blitt en greie i er ikke det BMX sånn som refleksvest? Jo, Det er, sånn, det er noen som tar sånn High-vis. High-vis security. Det har vi ikke testet. Nei, det har vi High-vis. faktisk ikke testet. Men we digress. Hvor var Jo, prisen på den her, den er ganske dyr.
Ja, den er jo Ja, helt latterlig. Det er sånn 5000 kroner. Den koster 5000 kroner fullpris, og akkurat denne her kjøpte jeg på tilbud på MX24 til 3750. De hadde kun XL, og den er faktisk strengt tatt bitte litt for stor for meg. Og en annen ting er at ja, du kan visse sånn som på Madeira. Ja, takk. Stella. Du kan Du kan. Det er morsomt når man ler av egne vitser. Det er sånn alderstegn. Ja, det er gøy. Du kan ta opp glidelåsen veldig lett og åpne opp de borrelåsen for å lufte og greier. Men problemet er at den der overdelen, den sklir opp og tar deg under nøkkelen. Så det er ikke noe kult. Men uansett, jeg sykler hele Transmodeiremen. Jeg krasjer én gang, sånn skikkelig, det hele turen. Og den redder meg bra på ryggen, ikke så bra på albuene. Men det var siste etappe, så det gjorde ikke noe. Jeg kom i mål og drakk øl. Og ble full. Jeg har jo akkurat den samme, men jeg tror ikke jeg kan ikke huske at jeg trynet. Men jeg har trynet småtrynen. Og det som er greia, er at når jeg trynet de småtrynene, så har jeg rullet fint ut av det. Men du vet aldri hva jeg har rullet over. Kanskje jeg har rullet over spisse steiner, men sånne ting vet du ikke engang. Ofte så vet du ikke engang hvor heldig det har vært. For du tenker at det var jo veldig god fallteknikk fra min side. Ja. Men det kan jo også hende at noen spisse steiner hadde rivet hull i et eller annet. Har du noe mer under juletreet? Juletreet her, så har vi juletre. Har du sett den cruisen bak deg, forresten? Ja, det er den nye BMX-cruiseren din. Ja. Det er rått. En cruiser er jo bare en BMX-racing-sykkel med litt større hjul. 24 tommer, er det det? Ja, eller en fyr bort på Sognsvann sent på... Som en cruiser. Du kan cruise Sognsvann med den hvis du vil. Da får du napp, tror jeg, altså, med den ganske kule sykkelen. Cruisemiljø, Ja, forresten, når vi syklet jo BMX i gamle dager, det var jo ikke noe sånn... Du fikk ikke særlig napp på damene. De så en voksen mann med barnesykkel. Det skulle være ganske inne i sykkelterminologien før de var imponert av en stor mann på BMX. Det er en av de sportene som kanskje gir minst damedrag. Damedrag. Jeg tror det. Nei, det måtte ha alternative årsaker til kompensere med snowboard på vinteren. Ja, snowboard derimot var mye bedre aktivitet. Ja, nå digress igjen. We digress. Hvor var det du skulle plukke ut en ny Jeg er ferdig med det. Fra under juletiden? Og så var jeg på Drammen Duro for noen år siden. Og så kjørte jeg med den der vesten jeg nettopp holdt frem. Fordi det er alltid så jæskla varmt på Drammen Duro. Det er jo 32 grader i sola. Og så må man ha sånn lett en, man kan ikke ha så mye annet. Men så tenkte jeg mye på hvor dårlig det egentlig var. Så når jeg så sponsoren, der var det noe sånn her Brave Protection. Og så var jeg borte... Er ikke det sånn det motsier hverandre? Så Brave Protection? Ja, det er veldig brave hvis det ikke har protection, egentlig, sånn sett. Men du blir enda bravere hvis du vet at det er godt beskyttet. Kanskje det. I hvert fall så var jeg borte og snakket med dem, og så tok de en sånn test hvor jeg holdt hånda under en av padene her, og så dunka med en hammer oppå. Og det bare sånn, de kreftene bare forsvant, den hammergreiene. Så det er... Jeg har ikke helt lykkes ingen av de er removable, disse her padsene, så jeg har ikke fått se hvilket level det er. Men jeg tipper det er level 2, for de er tjukke, egentlig. Den har litt sånne redningsvestvibber, denne designen. Ja, og denne er også praktisk, fordi den har glidelås på siden. Den er som å trekkes over hodet, men den glidelås på siden som gjør at den blir ikke stram, ikke blir tettsittende. Du kan kjenne på padsene. Dette er konkurs, så det blir ikke så mye reklame for å selge det, men... De tror jeg. Nå har ikke jeg trynet ordentlig på. Nå kan bankebordet, jeg gidder ikke tryne bare for å sjekke det. Men jeg tror ikke de der brister ribbein så veldig lett, altså. Men det er litt sånn bølge. Det føles veldig, veldig, veldig myk. Ja. Veldig myk. Så er den for myk så det slår gjennom? Eller det skal jo være sånn her materiale som blir litt hardere. Ja, den har med. Ja, du får bare teste. Legge oppå der. Oppå det. Ta på den tjukke.
Ja, Det er ganske godt beskyttet. Jeg Altså. skulle ikke tro det, men greit. Det er jo sikkert sånn som herder seg, det der. Ja, ok, ja, greit. Jeg er med på leken. Du skal få den og ikke hammeren. Men den er som sagt jeg husker ikke hva den kostet. Det var på spesialtilbud fordi de var sponsor og sånn. Men bra. Jeg har stolt litt mer på den. Den har skulderbeskyttelse også, som jeg liker. Altså, ikke albue og sånn, som ofte disse her som skal være veldig varme. Ja. Eller ikke være veldig varme, men Men de har gått konkurs, så det hjelper ikke med... Nei, det finnes jo litt der ute for second hand, kanskje. Kjøper de på dark web. Men jeg vil like å nevne. Ja. Du får ta, har du ikke noe mer her, eller? Jo. Ja. Vi har jo ikke vært... Ja, du har masse, du. Jeg har brukt tusenvis av kroner på... Her har vi Troy Lee, og den heter Rockfight. Det høres jævlig tøft ut. Ja, det høres litt tøft ut. Ikke Knife Fight, men Rockfight. Det høres jo farlig ut også. Ja, ikke når du har den her på deg. Nei, ikke sant? Da er du sikre. Den går jo, wrapper jo litt rundt på siden. Altså. Den tar i hvert fall forsiden av ribbeina på siden. Ja, og litt på siden. Og er relativt brei bak, synes jeg. Den er veldig lett. Og veldig luftig. Så den har en sånn tjukk plass på utsiden som er veldig hard, så nettopp derfor det heter Rockfight, for det blir truffet av store stein, så kommer du ikke til å kjenne noen ting. Og så er det litt sånn padding på innsiden. Så den er en sånn veldig sånn cool sånn bike park freeride-aktig ting, og det funker dritbra når det er varmt. Liten minus, fordi hvis du tar opp disse her klipsene på siden, hvis det er veldig, veldig varmt og du skal ha litt med luft når du klatrer, så akkurat sånn som den lett saken, så sklir den oppover, og så får den rundt halsen, så er det litt kjipt. Men den er virkelig en sånn, du kan ha på det nesten sånn uansett temperatur, du merker liksom ikke. Litt bulky. Ja, det koster nesten ingenting. Det koster 950 kroner. Oi. Det er altså 1000-lapp, det er jo nesten gratis. Du får også en nesten prikklik versjon, men ryggen er en D30 i stedet for det her. Unnskyld, hvorfor klarer jeg ikke å huske det? D3O. Takk. Ja. Så, men ja, altså grunnen til at jeg har brukt den her litt bortsett fra når det er varmt, det er også fordi at den er litt kort bak, som høres ut som en ulempe, men hvis du skal på stitur og kanskje kjøre litt grovt dra på, og du skal ha rumpetaske på, så slipper du å ha rumpetaske over ryggplate. Ja, for jeg tenkte den der kan jeg fort slå korsryggen i stykker. Ja, og det er litt derfor jeg slutter litt med å bruke den, og brukte hele den lett grei, for at jeg følte, altså, det er akkurat korsryggen som jeg sliter mest med. Ikke fordi jeg har slått den, men det er litt sånn psykisk da. Jeg føler at jeg må beskytte den litt. Jeg må beskytte den litt. Ja. Så, men som sagt, hvis jeg skal på stitur, og det er veldig varmt, og jeg skal med rumpetaske, så er det veldig ofte at jeg tar på den her ut på en t-skjorte. Ikke så kult å ha inni t-skjorte. Med noe for den bygger litt bredden. Ja, for den er ganske klumpete i skuldrene også. Jeg er jo for så vidt bitte litt på kragen, men jeg tror det er egentlig bare for å ha det litt mer behagelig. Litt vekt, ja. Så er det god justering i den her med disse her borrelåsene og så videre. Men den har beskyttelsesnivå level 1. Oi da, så den er ikke så veldig bra. Nei, men jeg tror det er litt sånn... Men det er noe mer at den hardplasten som gjør at den tar imot spisse ting. Ja. Beskytter deg mot spisse ting, men kanskje ikke så mye mot slagene i seg selv. Ja, ikke sant? Sikkert derfor det heter Rockfight hvis du skal til Malaga for eksempel. Ja, ikke sant? Hvor det er steiner overalt. Ja, bare har steiner. Så, men det er veldig mange som bruker den her. Og sikkert fordi det... Men hvis det er level 1, så er det jo en stiaturbeskyttelse og ikke en downhill-beskyttelse. Ja, men det er jo veldig populær med de som driver med freeride og greier, så jeg vet ikke, kanskje vi har fått litt sånn ufortjent rykte. Men det finnes noen dyre versjoner også, så det kan gjøre at hvis du legger cirka dobbelt så mye penger i det, så får du... Kan du få litt mer padding? Ja, det var bare akkurat den jeg tok der da. Ja. Så hva har du der? Jo, jeg har jo... Jeg har
det her er jeg veldig usikker på finnes i Vi har så mye forskjellig. ja, den er veldig usikker på om den finnes i dagens form, men det her er en Sweet Protection bearsuit. Oi. Og det interessante med den, at den passer. Du må ha en sånn ting sånn som du viser frem der nå, en annen sånn her roost-vest med for brystplate og ryggplate. Ja. Fordi denne har ikke det. Men det den har, i motsetning til for eksempel en Leat undertrøya, er jo at den har skikkelig kraftig skulderbeskyttelse og skikkelig kraftig albuebeskyttelse. Ja. Så du må kjenne på det her. Jeg vet ikke helt hvilken god kjenning det er, men Oi, se på det. den kjennes som den skal tåle Det er all verden. level 2? Eller? Det må nesten være Det må være det. Men jeg kommer ikke inn, eller kanskje, jeg vet ikke, er det åpenbar? Jeg vet ikke om det går an å åpne. Men nei, uansett den nei. Men den ja, jeg tror den skulle gi ganske Jeg kan bra ikke pris. skjønne noe annet enn level 2. Nei. Ja. Men, få se. Det står noe her oppe. Så skal vi se. Da må vi ta på oss brillsa. Forskerbrillene. Nei, det står liksom det står den der 1.1621 igjen, men det står ikke hvilket level der, faktisk. Så den er godkjent for det en av de. Men det er ikke noe ryggplate i den, da. Det er jo kun Den er ikke noen ryggplate. Nei. Nei. Så jeg har brukt den sammen med den der, altså før jeg fikk Rockentoy-tingen, så brukte jeg den av og til sammen med den der Leat brystplata. Fordi da følte jeg meg litt sånn beskyttet i huet og ræva. Ja. Eller hvis du har ryggsekk på. Ja, eller hatt ryggsekk på. For mange ryggsekker har jo en ryggplate i, og så har du jo ryggsekk. Jeg har jo sånn Evox-sekk med ryggplate, faktisk. Ja. Til og med en 2. Jeg har en i pendlerutgave også, som ikke er sånn Da har jeg hørt at det er faktisk lurt å bruke ryggsekk med ryggplate. For jeg har hørt noen historier om folk som har fått verktøy i ryggen og diverse noe i trynet. Ja, det er også, ellers må man være så utrolig nøye med hva du pakker i den ryggsekken. Og du har jo alltid noen verktøy. Men du vet ikke hva den koster, den der? Nei, det husker jeg ikke, for det er litt stid, så jeg fant den ikke med en gang på nettet. Men, Den var ikke så tung, den heller? Nei, men den var ikke superbillig. Jeg husker jeg kjøpte den på et bra tilbud. Skal vi se oppe her, da. Her har jeg noe som både deg, du og meg har. Det her er den der POC Spine VPD 2.0 jakke. Og den er egentlig ganske rå. Altså, For det første så den veier like mye som sykkelramma mi. ja, altså, det er faktisk bare ryggbeskytteren. Den er Ja, drittung. den er drittung, og det er jo Den er som solid, tror jeg, altså. serveringsbrett. Ja. Det er jo dritsvær. Den ryggbeskytteren er ganske tjukk også. Og den Veldig er sånn der VPD2-ting. Det er det samme som D3O-materiale. Bare et annet. Og den her er en utførvest, Det er en utfargreie. mener jeg. Ja, den har gode skulderbeskyttelser òg. Det var en av de grunnene til at jeg likte den. Da. Ja, ikke sant? Innebygd rygg, skulder- og albuebeskyttelse. Ja. Og det fine med å ha innebygd albuebeskyttelse er jo at hvis du har løse albuebeskyttere, så de holder seg aldri på plass. De sklir ned etter hvert som de rister. Mens de der som sitter i en vest, de er der. Ja. Og så har den ikke sånne åpninger inn i albuehullene, holdt på å si. Så den her kan du ha på deg med en t-skjorte utpå, for eksempel. Og så ser du ikke helt dust. Nei, ikke sant. Litt dust, men ikke helt dust. Ja. Du ser jo at du har albuebeskyttere, og da virker du litt feig med en gang. Men, Og så kan du ta ut hvis du tar ut ryggplate og skal bruke med en ryggsekk, så er ikke den så ille. da er den ikke så innmari tung lenger. For det har jeg gjort flere ganger. Helt til å begynne med så brukte jeg den jo på stitur, og da kjørte jeg aldri med ryggplata, men brukte ryggsekk isteden. Og så har du noen sånne tynne ekstraplater mellom ryggbeskyttelse og skuldrene. Ja, noen Som- små Ja, for det er også den gangen jeg brista ribbein gjennom den ene stirrustningen. Da var det masse skraper på ryggen utafor disse platene. Mens den der dekker jo veldig mye. Ja, Og brystet her så er det flere lag med sånne her VPD2-plater.
Hvis du kjenner på det her, så tror jeg det er 3 stemmer. lag, og de bygger grader. Innerste er den bredeste. Ja. Så her har de tenkt på at her skal det være godt beskyttet. Altså. Ja, og den dekker virkelig hele brystplaten. Ja. Men med alt det her da, så er det ikke akkurat særlig kjølig. Nei, det er ikke Og det. og du kjenner at du har den på. Ja. Det er ikke sånn at det er invisible Nei, vi touch. snakker altså, for det første, hvis du skal på stitur med den her, så er det jo litt sånn Nei, da tar du ut både ryggplata og brystplatene. ja, eller så er det, da er det jo litt sånn som de folk som går tur og drar etter seg dekk. Ja, det er litt sånn Eller går sånn med sånn vektvest på. ja. Så du kan trene intervall med den her. Også hvis du tar den av etter at du har trent en måned med intervall, så kommer du til å oppleve at formen din er jo helt sinnssyk. Og det er jo mange som snakker om fordelen med å drive med sånn varmetrening. Da. De har på seg sånn varmeklær, varmedrakt mens de trener. Og da kan du tenke den der er ganske bra, faktisk. Ja. Så pluss og minus der. Pluss og minus her, og veldig lett å få av på, Ja. for det er glidelås hele veien, så du tar den av på som en Foran. vanlig jakke. Og så har du magebelte her, som holder den på plass. Liten minus er at den her ryggplata er jo så høy, så jeg faktisk får den med helhjelm noen ganger sånn litt opp under hjelmen til og med. Oi. Og den rir litt oppover. Det kan jeg merke. Men jeg har ikke mindre. Jeg har large. Du har kanskje med extra large. Ja, jeg tror jeg er extra large. Et eller annet. Large. Ja, large, extra large. Og du kan jo vaske den. Du Ja, du kan ta ut alle padsene. tar ut alle padsene, og den blir jo smell i den her. Ja, den blir smelt. Ja. Du svetter jo fort. Altså en rimelig dyr. Koster 4200 kroner. Du får den for fant et sted som hadde til 3200 på tilbud. Ja, så hvis du kjører bikepark og ikke bikepark når det er spesielt varmt, for eksempel du kjører bikepark med den her og det er over 20 grader, så er det fortsatt dritvarmt. Men det er utrolig god beskyttelse. Ja. Det er det. Men du ser at folk har den på seg under, og fordi den bygger Ja. litt. Og ikke på en kul måte. Nei, ikke på sånn kul måte. Nei. Ja, det er fordi jeg tenkte det var litt kult med Sweet Bear-suiten. Selv om du ser at du har rustningen, så bygger den på en atletisk måte. Ja. Det er jo litt forskjell på rustninger. Det er andre gang jeg nevner rustninger som får meg til å se bra ut. Ja, hva tenker du som Men, forfengelig? ja, ikke sant? Men så den rustningen som får meg til det beste ut, er den som er nesten ikke noe beskyttelse i det hele tatt. Det er jo egentlig ikke så bra. Ja, for jeg husker du kommenterte en gang, for jeg brukte som padded shorts når jeg stod på snowboard. Og så hadde jeg et par bukser som passet litt bedre. Ikke var sånn, det var noen sånne ting begynte å gå fra å være ultebaggy til å være litt med skinny tightere. jeans, ja. Men så tenkte jeg ikke på det. Jeg hadde disse shortsene og da kommenterte jeg at det så ut som jeg dratt buksene liksom langt opp i skrittet på en måte. Ja, nei, det er altså det Ja, viktig, da. bare keep fresh. Ja. Keep it fresh. Ja. Men da Har du noen flere gaver der? jeg tror jeg er tom for ting utad Rockintor. Ja, vi er vi er på Rockintor. Ja. We save the best for last. Ikke sant? Og der er jo Jeg har jo allerede pratet litt om det, men her er det jo helt gjennomsiktig. Okay. Alt er gjennomsiktig, så du kan bare se gjennom. Og det her blåser rett gjennom. Det er ikke varmt. Altså, jeg har hatt den her i en måned nå. Jeg har ikke vært på en eneste sykkeltur eller stitur uten å ta den på. Og det har jo vært et par varmedager. Ja. Jeg har vært både varierende temperatur, men det er ordentlig bare varmedager. Og jeg syns egentlig ikke jeg trenger den climb-modusen så ofte, for den er såpass luftig uansett, men når det har vært ordentlig varm, så har jeg tatt den climb-modusen i tillegg, hvor du wrapper den opp, og brystet da nesten ikke er dekket i det hele tatt. Og du kan åpne vesten rett som meg. Jeg synes det er litt deilig å bare ha den åpen som en åpen vest. Ja, for det som er fint med den, at du har veldig god brystplatebeskyttelse, og så har du denne meshing ned på siden som er sånn mot stikkskade og greier. Ja, her nede. Det er fordi hvis du kjører inn i et tre som har hvelva eller faller inn i det, eller sånt, så kan det være stikke ut sånne tørre kvister. Og de er jo penetrert folks kropper på uheldige vis. Og det er Sa du det nå?
Ja, altså stikkskader. Snakker om Ja, så stikkskader. Ok. Men dette her meshet her nede, da, hvor det ikke er ikke sånn direkte pad, men den er altså ikke, den er stikksikker. Ja. Og så på sidene her, så er jo siden av ribbeina beskyttet. Så er jo alltid noe gap, da. Hvis det ikke skal være helt som en pukkrustning, så er det jo alltid noen gap et eller annet sted du kan slå deg. Men det er ikke så mye av det, fordi ryggbeskytteren går ganske langt ned, men under ryggbeskytteren så er det en ny ryggbeskytter, så den ikke henger sammen i tøyet, fordi du har jo en bøy nede i korsryggen. Ja, litt svei. Eller, ja, så det er en litt tynnere level 2-plate faktisk der også. Oi, det er level 2 helt ned til, og den går helt ned til rumpesprekken, men den legger seg på utsiden i stedet for at den hvis det hadde vært ett sammenhengende ting, så hadde den jo dyttet det opp i hjelmen igjen, ikke sant? Riktig. Mens her så er det ikke. Og så er det jo svært, som vi greide å putte en hel sixpack og 2 ekstra Red Bull oppi oppvaringsrommet bak her, så du trenger jo ikke ha med en sånn rumpetaske. Strips! Altså, og litt sjokolade og multitool ligger alltid her, og jeg pleier noen ganger å ha med meg en sånn her elektrisk pumpe også. Det er utrolig praktisk. Slippe å ha med seg ekstra greier. Altså Men vi må bare understreke at fordi du sa det akkurat i starten, så vi får tilbud på disse her, og vi har fått sånn ambassadøravtale og sånn, men vi fant det produktet her fordi vi syns det var bra. Ja, altså det var ikke for de har ikke kommet til oss og sagt dere kan pushe de greiene her. Nei. Det er rett og slett dette vi ville ha. Ja. Men da fikk vi en rabattkode, og jeg er ærlig på at vi får en liten kickback av det også. Ja. Som sagt, vi går stort sett i minus. For oss er det veldig velkomment hvis spesielt når vi sitter og drikker øl. Vi blir jo, ja, ikke sant. Det skal jo en del til før vi dekker øl vår uansett. Men nei, vi blir jo ikke rike av det. Men uansett, jeg synes det er... Men jeg brukte den når jeg var... Og jeg får si først, alt er level 2. Ja. Og undertrøya til og med skulderbeskyttelse. Det er bare skulderbeskyttelse på den. Ja, fordi du får en sånn... Ja, du har den der, ja. I hvert fall nå i sånne introtilbudtider så er undertrøya mer gratis. Jeg kan at det kommer til å selge det for meg var på en måte altså, det avgjorde hele greie at du får med denne trøye mer i skulderbeskyttelse. Det synes jeg var kjempedigg. Og jeg brukte den når jeg var på Trysil med Nots på tur forrige helg, og da var det ganske varmt, og det jeg merker at selv om du har en trøye på og den vesten og en trøye utpå, så er det så stor lufthull at det blir liksom ikke så varmt. Altså, du blir ikke varm, det føles som jeg ble ikke varmere enn om jeg ikke hadde den på. Nei, ikke sant? Men jeg pleier ikke bruke undertrøya når det er ordentlig varmt. Da tar jeg bare en vanlig, da tar jeg bare den t-skjorta jeg har tenkt å ha. Og så tar jeg den vesten på utsida. Men hvis det er litt mindre psyko-varmt, så har jeg på alt. Ja, så er det litt spørs hva jeg skal kjøre. Ja. Også, men jeg liker jo egentlig å ha den vesten helt på utsiden, fordi jeg har 2 grunner egentlig. Hovedsakelig det er greit, det er mye lettere å bare kunne åpne den og sånn når du har den helt på utsida. Og så er det jo så synes jeg når det henger klær på utsiden av rustninger, så blir jo kroppsformen litt rarere. Ja, men det var den jeg fikk mest kompliment av damer for, på innsiden. Da må det alltid være... Ja, det var den jeg hadde på. Det er derfor du alltid har hatt det siden. Ja, kunne godt... Ok. Ja, men da så. Da må legge på cirka 1 centimeter visse steder. Det er litt sånn strategisk. Men jeg skal si at hvis man bare har den her vesten der, ingen undertrøye, ingenting under, det tror jeg vil skrape opp nippelsene litt, for da har du jo liksom en beskytterteip rett på brystvorten. Ja, hvis det bare, eller elektrikerteip rett over brystvortene, så kanskje det går bra. Det er sånn gravide damer, de har sånn skjell. Ja, nei, altså det finnes jo mange løsninger. Bare for de som heter Kjell.
Ja, men ellers så er det jo fristende å ha den på som en helsetrøye. Ja. Nei, men jeg syns at den kanskje altså, det er to ting jeg setter veldig stor pris på. Det ene eller, det er mange ting. Det er først glidelåsen, som er så lett å få av på. Det er jo flere av de andre her, så det er for så vidt. Men jeg syns at den er klatrefunksjon, og du kan bruke borrelås for å liksom ikke bare åpne opp glidelås, men faktisk brette den ut til side, og at den holder seg på plass. Ja. Dritbra. Og den som du nevnte, denne oppbevaringen i ryggen. For det er ofte, siden vi har jo skogen såpass nært, at man stikker ut en kjapp stitur på en time, tar med en liten flaske på sykkelen, og du har lyst kanskje på å ha på verktøy og en liten energy bar eller et eller annet. Helt genialt. Jeg har litt lyst til å kjøpe meg en sånn der, det finnes sånn der myk flaske da, som jeg kan legge bak. Ja, løperebruker sånn. Det er bare sånn lang pose, egentlig. For da kan du legge den bak der og kjøre downhill. Stomipose, liksom. Ja, ikke sant? Stomipose. Bare hvis du bruker stomipose, må du ikke blande det. Nei, hvis det er feil, det kan være katastrofalt. Men da kan jeg bruke den på utforsykkelen nå, vet du. Ja. For det når du lapper Down Duro. Ja, liksom når du lapper Frognerseteren, så er det fint å kunne drikke på T-banen på vei opp. Men det jeg gjør nå, er liksom jeg tar T-banen opp tørst, og så triller jeg ned til bilen, og så tar jeg en sup med vann, og så kjører jeg videre fra parkeringsplassen. Ja. Nei, så det kunne jo vært løsningen på en mye. Altså, det er jo bare fantastisk. Altså, jeg har jo ennå ikke kjørt med en sixpack baki der. Det var jo mer for show. Problemet er at det kommer til å riste sånn når du skal drikke etterpå, så da må du bare lage hull i siden og bare shotgunne sen. Enda bedre. Men det koster ca. 2000 kroner. Ja, jeg tror med vår rabatt så blir det cirka, eller altså blir det litt under da, 1900 og noe mer, rett under 2000 kroner. Og så kan vi legge link i show notes. Og det inkluderer altså det er inkludert toll og avgifter, så det kommer ikke noe mer opp på der. Nei, det er frakt og alt er med da. Så skal det være i hvert fall, hvis ikke så har det noe gærent skjedd. Jeg tror de sleit litt med den frakten, for jeg chatta litt med han. Det var litt forsinkelse i starten. Ja, for det ene så var det litt forsinkelse med det første, men de slet litt med å finne riktig måte å gjøre det på, for det ble veldig dyrt. Det er dyrere å sende til Norge enn de andre, og det er egentlig samme prisen. Men det de endte opp med var vel at de fant ut, hvis de sender den undertrøya og den vesten i 2 forskjellige pakker, så ble det billigere. Det var noe med størrelse eller vekt. Så det var jo helt på grensen hva de skulle få til for å få frakten ned såpass billig at det ikke kan gjøre det. Men jeg tror det skal ta fort 10 dager, tror jeg, å få den. Så 1,5 uke. Men da er det jo direct to customer. Det er jo derfor den blir litt billigere, for det er sånn som en Leat-opplegget med 5000 kroner, det blir jo fort dyrt. Det er ganske stor prisforskjell. Det er store prisforskjeller. Jeg har prøvd å kjøpe noen sånne rustning en gang som fikk under 1000-lappen, og det var bare hardplastgreier. Nei, men jeg tror uansett om du kjøper den eller kjøper noen av de andre, jeg tror det er viktig å tenke for det første, altså, veldig viktig å se på nivåbeskyttelse, og så må du liksom tenke på hvordan sykler du og så videre. Har jo litt med både pris, men også vekt å gjøre, og ikke minst hvor mye du skal beskytte deg selv. Ja, den her er lett, den Rockenhorn. Som sagt, kjennes, og den kjenner ikke noe særlig at jeg har den på meg. Kan man liksom helt glemme. Men det er liksom har du den på deg som en vest, så det blir liksom populært med litt vester nå. Løpevester har dukket opp overalt. Og sånn. Liksom, folk begynner å sykle med sånn løpevest med stomiposer. Altså, føler jeg liksom midt i trendmiljøet der. Det blir sånn freeride med altså jeg prøvde å ha på meg litt sånn stor t-skjorte og så bare slenge den over som om det var en vest av klesplagg, liksom. Jeg tenkte at det så jo ganske bra freeride ut. Så må begynne å dra frem gamle triks. Men du må ha i stedet for sånne myke, skal ekte freeride, da må du ha en sånn lommererke.
Ja. Ja, det må ha flere av de i stedet. Da det i hvert fall level 2 beskyttelse. Hvor mange lommelerker får plass til i baklomme? Faen, det må finne ut da. Det er vel mange. Alright. Nei, jeg synes jeg skal tenke på nivå. Kupongkoden, hvis noen ikke gidder å det andre skal jeg si den, for du kan finne Rockentor kan du finne på nettet. Og så skal vi ikke selge den med nå. Nei, altså OTB10RKT. OTB er jo lett å huske, 10. Men RKT, jeg vet ikke hva det betyr. Rockentor, ja. Rockentor. RKT. Seriøst? Skjønte du ikke det? Nei, jeg skjønte ikke. Men jeg jo inne på andre øl nå. Men ok, nok vi jo ikke sånne selgere egentlig da, men uansett nivå og test hvor lett den å få av på, og hvis den vanskelig å få av på i butikken, så den i hvert fall vanskelig å få av på når du ferdig å sykle og svett og sliten. Absolutt. Og så legg merke til hvor mye den beskytter, spesielt hvis du utsatt sånn som du og jeg også, bare at jeg har vært litt heldigere med ribbein og greier. Så det, men aller best å velge riktig dekk og dekktrykk og ikke tryne. Ikke sant. Og riktig coil-vekt. Riktig coil. Har du Atherton, så det i hvert fall sikre. Ja. Nei, skal vi sette en strek der? Ja, det kan vi gjøre. Vi gjør det. Vi kan ikke fortsette i evigheter, eller? Nei, 1 time og 20 minutter. Oi, det har gått litt tid, da. Ja, men det innenfor. Det cirka hvor lang tid det tar å kjøre fra Oslo til Drammen i rushtrafikken. Ja, i rushtrafikken. Helt riktig. Så fremover, jeg som sagt skal til Bodø Sti-festival i regi av lokalforening, eller lokallaget NOTS der oppe. Så jeg gleder meg masse til det. Du kan ikke være med, dessverre. Nei, fastet litt dårlig. Ja, men vi finner på andre ting. Og så har vi noe skriftestol denne gangen. Har vi det? Det har jeg faktisk ikke tenkt på. Jeg har ikke tenkt på det. Ja, jeg har en. Oi, det var jo feil knapp da. Oi. Det her deler jeg ut. Det ikke en som sitter her. Jeg skal ikke si hvem det Vi vet hvem det men jeg skal ikke si hvem det Men jeg trengte nytt bakhjul til downwheel-sykkel. Jeg trengte ikke nytt bakhjul, men også felgen på bakhjulet på downwheel-sykkelen min som fulgte med sykkelen, var kjørt. Og ikke tett slangeløst, og nesten ikke tett med slange i heller. Nesten ikke tett med slange i. Og så mye bulk og flat spots og greier. Så den skal jo nok byttes, men så det en jeg kjenner som solgte utførsykkelen sin, som hadde ekstra bakhjul, fordi han bygget den om fra 29 til 27,5 og sånn bare litt. Så jeg visste han, så han sa han skulle selge den, så sa jeg, du, kan ikke jeg kjøpe den der bakhjulet ditt? Den bra? Ja, den funker. Så jeg kjøpte den da for en billig peng. Og jeg fikk den, jeg tror jeg betalte 1000 kroner, med slitt bakdekk og rimpacked innlegg. Så prisen var ikke så mye å si da. Prisen var ikke så mye. Så jeg satte den på da. Og så merket jeg at eikespennen var ikke helt bra enkelte steder. Det var veldig ulikt og sånn. Og så tok jeg sykkelen ned til Zen sykkel for å få gaffelservice, for jeg følte at gaffelen min var litt rar. Jeg trengte service, sånn store service uansett. Og så spurte jeg om jeg kunne se på bakhjulet. Og så kom jeg for å hente sykkelen min, og så sa de at ja, vi har rettet på den bakhjulet, men den felgen, den kjørt, altså. Oi. Den har så mye bulk og flat spots og kastere at så det viser at... Du så jo ikke det selv? Vet du hva, veldig god kompis, fortsatt veldig god kompis. Jeg så ikke så nøye på. Jeg bare overførte penger på Vips, tok hjulet, satt ned i garasjen og tenkte ikke så mye på det. Tenkte heller ikke så mye på det når jeg satt den på sykkelen. Men det var, som sagt, jeg bare kjente når jeg monterte den at eikespennen var litt forskjellig da.
Så egentlig så var det like langt. Ja, men sånn er jo hjul Sånn på downhill er jo det sykkel. moderne sykkel. Så det er ikke så alvorlig brudd. Jeg kunne ha sjekket hjulet sjøl. Jeg kunne ha gjort det. Men ja, nei da, det Og Men så hvem skal ha straffen, da? ja, ok. Ja. Bare fortsett, da. Ja, nei, hvem av dere skal ha straffen? Og så er det han som selger? Er det jeg som har ansvaret som kjøper? Det er det jeg lurer på. Du spurte om hvordan tilstanden var, da. Jeg tror ikke jeg gikk inn i detaljer, liksom. Nei, Men, vi kjøpte for 1000 kroner. Og Jeg tenker Du kjøpte et bakhjul for 1000 kroner og forventet at det ikke skulle være bulker og flatspots i det. Da tenker jeg det er ansvaret er på deg. For 1000 kroner får du bulker og flatspots. Men jeg tenker hvis noen selger noe, så må de skjønne hva slags tilstand den tingen de selger er i. Liksom. De må ha en sånn viss kunnskap til det. Men for 1000 kroner, så Men det var ikke ubrukelig, da. er det jo brukelig. Det er jo bare å sette hvor mange er det som kjører tubeless på downhill-sykkel? Du kan jo telle det på én hånd, sikkert. Jeg forstår. Ja, og felgbånden var heller ikke tett, for å si det mildt. Men så var det Rimpack, så må den jo være tubeless. Jo, altså, det var det som var så rart, at de var jo satt opp tubeless, men jeg bytte dekket, for det dekket som var på, var slitt. Og når jeg satte den på, så var den ja, det var like tett som den der jeg vet ikke, den der ubåten som imploderte. Ja. Nei, altså dette her er jo det er jo en semi-alvorlig sak, da. Vi får si at det holder med 10 Ave Mariaer. Og så får du jo rett og slett bare ta deg bryderiet med å få det tett. For det er jo en jævlig jobb, da. Ja, så jeg kan Så det er jo liksom straff i seg selv. Jeg kan ikke drive og ta fram gulvpumpe. Du kan jo bare dunke med Det er jo alle hjul, da. Jeg har sett folk dunke de rette med stein, så du kan jo ta en hammer og litt jobb. Kanskje det. Så hvis du tar deg den jobben, så har du jo atone. Da er du i fred med universet. Ok, greit. Yes. Greit. Good. Det er bra. Good talk. Yeah, good talk. Yeah. Da Og så tenker jeg altså, jeg faktisk kom på en annen ting også. Oi. Og det var at jeg har jo solgt sykkelrammen min. Og han som har kjøpt den, jeg skal ikke si for mye om det. Det gikk veldig bra, jeg er veldig glad for å få solgt den. Veldig hyggelig fyr. Men han fortalte meg hvordan han hadde tenkt å sette opp sykkel. Det ble jeg litt usikker på, altså. Et eller annet med 27,5 pluss. Og sånn plussdekk. Jeg vet ikke. Det er jo en 29, ja. Nei, det går bra. Vet du hva? Det ble jo bra. Han var en veldig, veldig hyggelig fyr som kjøpte. Han har en fantastisk sykkelsamling, og han sykler mye opp i nabolaget. Så Hvis du kjører 27,5 pluss, så har du jo veldig bra vintersykkel, da. ja. Og jeg er veldig, faktisk er det én ting å si, det er gått til en som virkelig kan å passe på å sykle. Det er bra. Og sykle på de også, så er jeg egentlig fornøyd. Jeg har gått i sånn godt gjeng. Men ja. Yes. Takk for nå, sammen. Skål videre. Skål. Yes. Og du har litt igjen, da? Ja, vi snakkes. Vi ses på sti.